tilpasse litt, for vi liksom blanding av diverse kulturer. Det, det slutter med litt sånn motsatt fortegn av de sangene hans. Dere får bære over med det, det kunstnerisk frihet. Så, i motsetning til andre så det blues. Da. Så må dere gjerne være med å synge på refrenget. Salt mat, søt mat, kaffe og røy. Utgjør det grove trekk mitt daglige brød. Og hvis jeg føler litt av det og litt velger den gang i blant, så gir jeg ingen nød. Det ikke det sunneste man kan fortære. Men før eller siden skal vi jo alle dø. Særlig jeg. For jeg er Finnmarking. Jeg tror det samme skal til den norske TV-en. Egentlig skulle jeg være psykolog. Men jeg måtte reise 50-60 mil. Og skulle komme til en psykolog. Vil ikke psykologen ha vært i tvil? Han ville antagelig gjøre meg helt opp og sagt at jeg var 3 scener. Men jeg er en filmmarking. En tredje sanger til den norske TV-en. Egentlig skulle jeg følge meg kvinnfolk. Som kunne tatt oppvasken en gang i blant. Men etter statistikken. Så vil jeg ikke ta så lang tid før hun forsvant. For jeg er Finnmarking. En tjener som skal følge norsk venninne. So I need to go. So it's all in the sun. Do I got me a car? Yes. She's in the arven rana. The door was a malala. She's in the arven rana. The door was a malala. So this is the player.